Nord-Norge er utrolig avhengig av eksportinntekter, og mer enn noe annet eksporterer vi fisk og sjømat. Og så er det slik da at denne koronakrisen, som sikkert mange av dere er begynt å bli ganske lei av å høre om allerede, den påvirker altså også eksportinntektene våre, spesielt når det gjelder fisk og sjømat. Og straks skal vi få møte sjømatanalytiker Ingrid Kristine Pettersen fra Norges sjømatråd, som skal fortelle oss hvordan dette utarter seg. Dette er Nord-Norge i verden. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Koronakrisen den fører til mange ting når det gjelder økonomi. Den gir også en lavere krone, og en lavere kronekurs er bra for noen, og så er den dårlig for noen. Og nå har vi med oss analytikere fra Norges sjømatråd, Ingrid Kristine Pettersen. Og velkommen til oss, Ingrid. Takk for det. Du har jo vært med oss før, og sist gang du var her så snakket vi om sjømatsektoren og om en lav kronekurs som nå er veldig positivt. Nå står vi midt oppe i en koronakrise, og aller først, sett fra din side eller fra deres side, hvordan påvirker koronakrisen det dere driver med i sjømatrådet? Hvis vi skal dra i gang med valutakursen med en gang, så ser vi jo det også at den er med på å holde eksportverdien oppe. For vi opplever jo at etterspørselen er på vei å falle, eller har falt i deler av markedet. Og det er spesielt da restaurantsegmentet, eller bortfallet av det, har jo gått utover fersk eksport. Og det gjelder jo de fleste arter, eller alle arter. Noen mer rammer enn andre. Nå ser vi jo i noen marked at det er økt etterspørsel fra dagligvare, for eksempel. Men det er ikke nok forløpig, i hvert fall, til å veie opp for det tapet. Og restaurantsektoren er jo selvfølgelig fordi at restaurantene mer eller mindre er stengt overalt. Men folk må jo fortsatt ha mat. Ja, og det ser vi jo. Men det er kanskje andre typer produkter. Hvis det er en liten dreining mot for eksempel fryste produkter, og vi tror kanskje at klippfisk har en fordel, og vi har opplevd økt etterspørsel. Når du sier at etterspørselen etter fersk fisk går ned, er det et problem, eller er det en fordel? Jeg tenker det er jo, man har jo ofte sagt at det er vanskelig å få fisken fort nok frem til markedet, og så videre. Det er jo negativt at etterspørselen etter et høyt betalt landets produkt, som fersk fisk i mange markeder er, fell bort. Men det betyr i praksis at man i større grad da fryser fisken før man selger den? Det signalene fra markedet er jo at etterspørselen etter fryste produkter har økt, og dem som kan, de vil nok gå over til mer innfrysing. Kapasiteten er vel ganske begrenset sånn sett i Norge. I hvert fall på hvitfisk ser vi det, men vi får signaler at dem som videreforedler ut i markedene, der prøver de å gå over til fryste produkter. Ja. Hva betyr det da for de som selger denne fisken her? Hva er prisforskjellen på fersk fisk kontra fryst fisk? Det vi har sett ute i markedet, så er gjerne ferskprisene høyere, for så vidt også på fryst på eksporten. Men det er ikke så stor dreining, for å si det sånn, på eksporten, for eksempel på laks. Ja. Der er det mer over på filet og videreforedlet produkter. Men fersk er jo gjerne høyere priser. Vi er vant til å høre at når kronen svekkes, så tjener spesielt lakseeksportørene kanskje mer penger, fordi at det handles i dollar. Men er bildet så ensartet, eller finnes det også, kan du si, baksider med dette bildet? Ja, en del av kostnadene til lakseprodusentene er jo i utenlandsk valuta, og da spesielt ingredienser til fôr. Og når krona er så svak, så går jo de kostnadene betydelig opp. Så inntektene øker på den ene siden, kostnadene øker på den andre siden? Ja, så summen vet vi jo ikke enda. Og jeg husker fra noen uker eller noen måneder tilbake, så snakker man om at eksporten til Kina, den stopper opp naturlig nok. Det var der korona først slo om seg, og da fant man nye markeder. Er man nå kommet til et nivå der det er vanskelig å finne nye markeder for fersk fisk? Det vi ser nå, det er jo det at det begynner å bedre seg litt i Kina. Nå er det jo restauranter som begynte å åpne opp igjen, og vi får signaler om at det går bedre. Det som er utfordringen er jo kanskje mer på logistikksiden. Mye av det er jo flytransporter som går til Asia. Og der er det jo veldig begrenset flytrafikk. Mye har gått på passasjerfly, det har gått litt over til kargofly, altså sånn rene transportfly. Og det har vært økte transportkostnader rett og slett. Ja, betyr det at man nå må på en måte chartre fly for å frakte fisken, da man før kunne sende det med de flyene som uansett gikk? Ja, det er vel det som skjer, at det nå går rene sånne fraktfly. Så logistikkostnadene går opp, og selv om kanskje etterspørselen totalt sett ikke går ned, så penser man det over på altså etterspørselen etter billigere produkter. Men parallelt med det her, så har kronekursen da
svekker seg, sånn at man har, vinningen har gått opp I spinningen. Men hvis du skal se litt inn I krystallkulen, hva vil skje fremover hvis utviklingen fortsetter sånn som vi ser det nå? Vi totalt sett, bare for å skyte det inn, så ser vi jo at til signal om at etterspørselen har falt, men vi tror at det kanskje tar seg opp igjen. Det vil jo ta en tid før konsumentene vender seg til å kanskje kjøpe laksen I dagligvare. I hvert fall I Asia, hvor en stor andel utekonsum. Jeg tror I Kina har vi estimert over 90%. Vi ser at det skjer ganske fort, så vi tror at det kommer til å ta seg opp igjen. Men akkurat nå vi jo en dupp på etterspørselssiden, og det jo en fordel for eksportverdien at vi har en så svak krona. Det også en ulempe for Norge totalt sett, fordi at vi I dag importerer så enormt mye. Men et av de markedene som åpner seg for dere etter at Kina på en måte da stengte ned, det var USA. Nå går USA inn I en lockdown, sies det. 2 uker uten noe som helst. Hva konsekvenser vil det få for eksporten av norsk fisk? Vi har jo sett, det jo spesielt et laksemarked. Vi ser jo at det har forsvunnet bort de siste par ukene, I hvert fall for helfisk. Mm. Og det har vært også siste uke en reduksjon for filet, det vi kan se av ukestatistikken. Og det vel kanskje først og fremst da et logistikkproblem. Men det vi frykter på lengre sikt jo en redusert kjøpekraft, og hva det vil påvirke på etterspørselssiden, globalt sett. Men hva gjør man da? Altså, man har jo, fisken jo I havet, fisken I merene. Har man en mulighet til å redusere rett og slett det man tar på land? Eller hva vil man gjøre hvis etterspørselen, hvis bøn faller ut av markedet? Det jo opplagt at hvis etterspørselen eller markedet forsvinner, og tilbudet på samme nivå som det alltid har vært, så vil jo det bety noe for prisutviklingen ute I markedet. Men vi tror jo ikke at markedet forsvinner helt bort. Det vil nå kanskje komme en liten dupp. Vi ser det jo nå med fallende priser I flere marked, spesielt da til EU-markedet, som det viktigste markedet. Hvor stor er bortfallet? Altså, hvor mye mindre fisk det som eksporteres nå ut av landet I forhold til før krisen? Har du tall på det? Totaltallene på laks, så det jo faktisk økning I eksporten, eksportvolumene. Men vi ser jo at prisene fall, så det betyr et verdifall. Så på laks har vi stort sett fått ut ganske mye fisk, men det har jo, det jo sett mån, kanskje mars under ett, men vi har jo sett volumfall de siste uken. Jeg har ikke tall foran meg her for de siste uken. Hva gjør Norges sjømatråd nå for å dempe, kan man si, den inntektssvikten som kan komme? Det jo veldig mange av de kampanjene, det som skal kjøres og kanskje som blir begrenset I omfang. Vi har jo aktiviteter I markedene I løpet av hele året. Litt variasjon mellom de ulike markedene. Men med lockdown og begrensning I mange markeder, så det selvfølgelig enkelte aktiviteter som faller bort. Så det viktigste jobben vi kanskje gjør nå, det å overvåke og følge med og skaffe informasjon til næringen, ha dialog med myndigheter og komme med anbefalinger og I tett dialog både med næringen og og myndigheter, både I Norge og andre land. Hva med Norge da, som sjømatkonsument? Vi har jo hørt over mange år at kanskje det spises mindre fisk I de 1000 hjem. Det en anledning til å få et oppsving på fiskemenyen I gamle landet? Ja, hva vi sier, vi eksporterer 95% av alt det vi, sjømaten vi produserer. Så det jo relativt lite sånn I det store bildet. Og vi ser jo også, for eksempel på hvitfisk, at priserne har jo ikke falt noe særlig. Vi ser på torsk I norske kroner. Og priser jo ofte sett på som å være en årsak til at konsumet har falt en god del. Men det kan jo tenkes at vi får en oppsving. Folk jo mye mer hjemme nå, så en slide vel fra Sparebanken om at oppskrift noe av det som søkes mest på. Folk lager mat hjemme. Folk lager mat hjemme og opptatt av sunn mat, og det kanskje også en trend vi ser I andre marked. Mye hjemme, mye stillesitting. Og Kina var det ute og anbefalte å spise mer fersk sjømat. Tusen takk for at du kunne være med oss, Ingrid Kristine Pettersen, analytiker I Norges sjømatråd. Tusen takk for at jeg fikk være med. Der hørte vi altså sjømatanalytiker Ingrid Kristine Pettersen fra Norges sjømatråd. Så da vet vi at koronaviruset det påvirker altså eksporten fra Nord-Norge når det gjelder fisk og sjømat. Det påvirker etterspørselen, det påvirker prisene, det påvirker også valutaen, sånn at svingningene I inntektene våre blir ekstra store. Så får vi se hvor lenge dette kommer til å vare, og vi får se da kanskje det mest spennende av alt, om ting vender tilbake til normal når vi har fått kontroll på viruset. Nord-Norge I verden produsert av Sparebank 1 Nord-Norge I samarbeid med Helt Digital. Musikken du har hørt laget av Emil Karlsen. Mitt navn Stein Vidar Loftaas, og vi høres igjen I neste episode.
Thank you.